Og så har vi oppgave 432, side 120. Det er en sånn spørsmålsoppgave. Og der har vi, hvis dere slipper en stein fra ei bru. Så jeg har ei bru. Og så slipper jeg en stein herifra nedover. Hva skjer med den kinetiske energien? Den kinetiske energien, den øker med farta, så når vi slipper stein så øker farta, og dermed så øker den kinetiske energien. Så den kinetiske energien øker, og husk at den øker med kvadratet av farta, sånn at den øker mer, raskere og raskere, eller den øker ikke lineært, den øker kvadratisk. Og så, det betyr altså at det øker temmelig raskt. Hvis farta øker med, blir ganger med 10, så blir den kinetiske energien ganger med 100. Og så, hva skjer med den potensielle energien? Den potensielle energien, den er koblet til høyde. Så jo høyere høyde, desto høyere potensiell energi. Men her er det motsatt. Her mister vi høyde. Så da, hvis høyden minker, så minker den potensielle energien. Og så er spørsmål C om den potensielle energien og den kinetiske energien er konstant. Nei, altså den kinetiske øker, den potensielle minker, men summen av de to er konstant. EP eller EK pluss EP, som vi har kalt for den mekaniske energien, og vi bruker da bare bokstaven E, mekaniske energi. Og der er det på grunn av loven om bevaring av energi, den mekaniske energien holder seg konstant. Vi sier at det her er et lukket system, det er ikke noe tap av energi til omgivelsene. Det er selvfølgelig en modell, i virkeligheten er det luftmotstand som drar energi bort fra gjenstanden og sånt. Men i en modellsituasjon så kan vi anta at det her er et lukket system. Og da holder energien seg, den totale energien, men da mer spesifikt den mekaniske energien holder seg konstant.